Ok, da har vi kommet til mode 2. Her, det har et sånt artig navn som faktisk... Lokvisk... 13, eller... 6. Lokvisk 6, Lokvisk 13. Ja. Vi kan jo kalle det for Lokvisk 6, da. Skriver 13 i parentes. La oss se hva vi får her for noen akkordvann da. Vi så jo at vi fikk en slags Demol 7B5 når vi stablet det skikkelig, så... det... Godt mulig om å ta gitaren, for det er så så begynner å bli hardt til det. 1 B3 B5 B7 Der ser vi at det er en B9, det er faktisk 11, og det er 13. Ja vel, så noen slags mål 7B5-akkorder vil jo passe veldig her. Du kan jo lage mange kombinasjoner egentlig, men det mest typiske vil vel være B-mål 7B5, eller sånn, skriver dere tegner. Ja, så kan man jo bare pøse på. B9, B5, og så videre oppover i rekka. Man kan liksom ha D-mål 13, B9. Det vil låte dissonant kanskje på en gitar, men det kan bli veldig mye kule akkorder ut av det her da. Ja. Så andre moder harmonisk mål. Lokrisk 6 eller 13. Lokrisk 6.